Hei, jeg heter Leora Levi, og jeg jobber med vin og mat. Sauvignon Blanc er druen vi skal snakke om i dag. Sauvignon Blanc-druen er en såkalt aromatisk druesort. Det betyr at den lukter og smaker veldig mye, uavhengig av hvordan den lages. Her kjenner vi ofte både duft og smak av eksotiske frukter, typisk pasjonsfrukt, men også mye urt. Litt gresstoner, mye sitrus, men også noe florale, blomsteraktige lukter og smaker. Druen kommer opprinnelig fra Loire-dalen i Frankrike, men dyrkes i dag med hell over store deler av verden. Det viktigste er at det er et forholdsvis temperert klima. New Zealand for eksempel er veldig kjent for sine friske, aromatiske Sauvignon Blanc-viner. Sauvignon Blanc-viner passer ypperlig i dette glasset, fordi glasset har en forholdsvis stor eller lang klokke med en liten åpning. Dette fremhever både vinens fruktighet, friskhet og også mineralitet og syre. Viner fra Sancerre og Puy-Fumé i Loire-dalen har mer mineralitet enn vinene fra for eksempel New Zealand og Sør-Afrika, som er mer eksotisk fruktpreget. Begge deler egner seg godt i glasset, og det gjør faktisk også dessertviner, søte viner fra områder som Sauternes og Tokaj. Til Sauvignon Blanc kan du spise mye forskjellige ting, men det er to ting som gjør seg spesielt godt sammen med Sauvignon Blanc. Vi leter ofte etter ting i vinen som vi også finner igjen i maten, elementer i mat og vin som matcher hverandre. Asparges er en av disse tingene som er litt bitter på smak, men som har dette grønne, friske preget som man ofte finner i Sauvignon Blanc-vinene også. Så asparges passer så godt sammen med Sauvignon Blanc. Det samme gjør chèvre, hvit geitost fra Frankrike opprinnelig, men i dag lager vi chèvre også i Norge. Og dette her er en ost som er ganske kremet, veldig fet, og som har en litt syrlig smak. Syrligheten finner vi igjen i vinen, og syrlighet renser også opp i fedme, som det er mye av i chèvreosten. Ellers så passer dette selvsagt kjempegodt til alt fra havet, og til lettere retter som skalldyrspasta eller salater. Så da håper jeg du har fått litt inspirasjon til å prøve nye retter sammen med Sauvignon Blanc i dette glasset.